No, I'm going to school. I poop in the school. Spita for what? Yeah, but in the dinner, some example spita. My face is spita. Every spita? Yeah. Achoo! Yeah. Spita for the help of my... Achoo! Det är säkert framme nu. Helt säkert. Jag har på följelsen att Marcus gråter nu på grund av han fall. Jag har faktiskt på följelsen. Jag tror att Marcus kört i var med. Jag tror faktiskt att Marcus han fall. Jag tror att Marcus är grejade. Han visste bremsen så. Så han kjørte ned i vannet, og jeg tar opp. Nei, det finnes en annen brems også. Ja. Den her bak her. Og den her. Jeg må vise begge datter da. Da må han kjørte så langt. Nei, da er den sikkert stoppet med foten. Nei, det da. Hvor dere skal, gutta? Hemmelig hemmelighet! Vi skal ikke en hemmelig. Vi skal på båt. Vi skal kjøre båt snart. Klarer du å poste? Vi skal kjøre båt snart. Vi skal fange fisk. Ja. Og vi skal dykke. Ja vel. Ikke denne ord. Jeg vet hvor mange er. Jeg får folk ned i en kubasj. Ikke si noen stygg ør når jeg blader. Nei, du får ikke noe. Johanne, du skal ikke fikses til å legge den her og lakke så på. Johanne, du skal ikke høre på å leke med stømme. Den stora bror väntar så länge till oss. Vi snart bramar. Elias, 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 Elias
full. Yes, hvor du skal, Elias? Vært hemmelig! Vi skal til hemmelig. Hurra, vi skal hjem. Ok, da vi drar vi hjem. Nei, vi skal ikke hjem. Vi skal til hemmelig. Vi skal til pappa. På Amlesalen. Men vi skal reise til Markus og så hvor hun går i vannet. Ja. Da blodelagte den nok. Nei. Den står her i døla, og den er fra meg. Hva skal jeg si denne saken? Den står her i døla, og den er fra meg. Hallo, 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 hallo. Nå er det kommet snart. Hallo, hallo. Nu vi har på tricky bike. Ja. Hi da gutta boys. Say hi da. Hola.